Jeg heter Don Martin, og jeg rapper og DJ og litt forskjellig. Jeg har holdt på med å lage hiphop siden jeg var barn. Jeg var med i Gatas Parlament, som var en av de første rapgruppene i Norge som rappet på norsk, første til plate. De siste årene så har jeg jobbet både på en måte med soloprosjektet sammen med Tommy T, men også prøvd å gjøre rap på andre måter, som blant annet har gjort at Jonathan og Filip og jeg skrev en forestilling av Blokk til Blokk, og nå også en forestilling som heter Linje 5, sammen med Sishan Shakar, som skal jeg ta til Lykkesvei. Blokk til Blokk er en forestilling om å vokse opp i Drabantby, om å møte motgang og snu motgang til å bruke det, til å utvikle deg selv og til å bli bedre. Det er en forestilling om å finne sin vei gjennom musikk, og om hiphop spesielt. Og det er historiene til Jonathan og Felipe og meg selv, og hvordan vi møttes, og hvordan vi på en måte våre veier, både krysset og ikke krysset veier i Groruddalen, gjennom musikk. Og noen andre ting. Og det var viktig for meg å ha et prosjekt sammen med Jonathan og Felipe, som jeg har kjent godt, og som jeg jobbet mye sammen med i mange år. Hvor vi fikk sagt ting om oss, og vår oppvekst, hvordan vi tror at ting kunne vært bedre for mange, da. På en måte som har kommunisert til alt fra 17 år gamle pøbelfrø til innsatte nå, til kulturministeren og andre verre kriminelle.